God morgon. La meg gjøre et lite video I morgon. God skapet det. Og han hever kodat det. Jeg arbeider i reklamstov, her arbeider trutcher forridere her. Tar skriva kodo og jeg snikjeve og tar skulle brøyde okkur lite ting, så trus det omkring knøtt, så kjenner man lengur tekstur her, og så finner det akkurat, og så brøyde det et lite petti her, og så flytes det litt sin, til literen brøydes, til fonteren brøydes, til et eller annet. God til vi kåta til. Og I tøyn til øyde DNA, og I tøyn noen DNA-strønge så nekvur tekstur, at å sier til at gjør du det til øyne linje av tekster, så var det opp til månen og atter. 200 ferier. Eller prentet du det I bøker, så kunne du fyllt Grand Canyon 4 ferier, og Grand Canyon lika størst som førjar. Du kunne fyllt det 4 ferier til 2. Og til tekster til kåta. Og det kan ikke brøytas, du kan fære inn kanskje og klippe et pette, hva det vekk, og lena fra en øren pette, hva det inn og sånt. Men du kan ikke kåta det. Du kan ikke gjøre det. Du så innviklet, du kan bare lena det som og flyte på akkur sånt. Og så brøytas bare 8 trekk, kanskje harlideren eller et eller annet. Men månene I mittlen kinene 6500 som tar heva självförst, egglort, funnet, som kunne stedfestast. 6500. En ta, om du finner et lite bøyn, av noe kaltkine og noe kventkine, så kunne du skjutja, formen her, det ikke føytar her, det ikke kraftigere her, og kventkine lyden spinklare. Det måner av hver en bøyne. Det det. Men hør, det innaste ut her, til DNA, utanfor det, nekka som myndar tøyn kynslige samløyker som det kallar, det kromosom. Og så utanfor det kan du säga, hormoner, og så ta ytra til kynskøgn, og så nekka inn I middelen her, som vi kunne nevna sørst, det kjenslenar. Og det hvordan du føler det ut til noen sinne, ut til noen sval. Og til en spørning om det nekka vi samløkene gjør. Det til en kynslig samløk, han fysiskur. Hvordan du føler det, det hva det du vil utsette for det. Men hikk, det klassiska at kventkjen hever XX-kromosom, og kaltkjen hever XY-kromosom. Her et Y, du har et X, men så har du et Y. Fravik innanfor kventkjen det til at du kan finne 3X sammen. Og 2, 3 og 2, jeg var ikke 4. Det at du finner 3. Kanskje 8 flyter her, 2, men det klassiske at det 2. Det 2 som hører sammen. Og innanfor kaltkjen kanskje til at du har XY, eller XYY, eller XXY. Men det som gjør kaltkjen til kaltkjen, det til at her Y. Og det som gjør kventkjen til ikke kaltkjen, det til at her ikke Y. Og kventkjen ikke Y. Og fravik nekka eula og her, så finner du til at det mismunande negv X, som vi sier. Men det som gjør månen til øye. Det det. Og sagt du det innast til kodingen. Kromosomene så som de og årsak av kodingene. Og hun så negv at du kan aldri brøyde henne. Kromosomene som de og årsak av kodingene til det innast. Og det Guds skrift, Guds programmering. Det så innviklet at det kan ikke være blivet til av seg selv. Det krever en avfætlig klaukan å skrive den teksten. Det alt
Hvordan egene så der og alt dette forskjellige. Hvordan var den harfarvet du har, hvordan var den hoen hvordan munnen ser ut og alt det høyla. Og hver i kinskøkken du først. Og hver i kinskøkken du først, jeg trykker ikke til bare et løyte petti av tekstet. Jeg trykker til ganger atter. Og det vart alt som her. Alt som her. Det sikkert flere kilometer av tekstet. Eller av bøkstøven, eller av opplysningen, hva man skal kalla det. Som vi sier, 200 fyr opp til mannen og atter. Så innviklet det her. Når jeg tås jo med stigene til innasta til DNA, og så kommer kromosom, og så kommer hormoner. Sagt du, kromosomene som de årsak av kodingene. Hormonene fyllt så i samsvær ved kodingene og kromosomene, så det vil hormonene. Hormonene her. Og så fyllt kinskøkene etter, og kjenslene her så som du føler det. Akkurat samtidig teker støv og i kjenslene. Kjenslene ikke myndande til det kommer til kinslian samløyga som det kallar. Det som myndande, det først og fremst hva tanger undan der. En dinglepeter eller et gæt. Og det samsvære vi hver kromosom du hever. En dinglepeter her, så øy en parster av kromosom sammansettingene. Det så kunne være variasjoner her, men her finnes det øy. Gæt her og ikke dinglepeter, ja, så bare X, kanskje 3, for det meste 2. Men her monoer, og det kan stå en stjere vi. Så kan det være at tegna her, vi har reier tusch, vi skjer av her, og løymer på her, og ditten og datten, og vi fysisk får at passe på, og så ikke ut som, og ditten og datten. Jeg så en trannig, knappligane, jeg nekket ut av YouTube, og så skriver en vimersking her, og så til omkran, så dette høtte seg merselt ut. Så som en konefolk, men mansligt ansikt, så trøst jo at det. Så kom vi inn i en YouTube-kanal, altså det var en manshøtt, men veldig endelig vise seg i undertrøtje, og stropp på undertrøtje, og hei brøst. Og så sier det, og så heter en tranni. Men altså, høtte var ikke takk og feile, hadde han manns ansikt. Og det var det med over. Men han finnes ikke lengt her, og han opereret brøstepasset. Som tar rikkar. Som tar kyrslande kunne rikka. Og så tar kyrslande en parster av en hølt, og tar kyrslande og alt det kan ikke rikka utan til samsvær ved kromosom og DNA-koding og alt det her til å ta ganger hølt inn ut til syke og sval og vero. Til at det her fysisk, det ikke. Hvis det ikke rikkar, og hvis det ikke hever som kventkjen hever et manaverligt syklus, her du kan fungera som kona, så du ikke kona. Så enda samtøyen her, hun som vi så ofte har sagt, hun skøytbøyt. Skøytbøyt. Det kunne aldri brøyta kinn i en menneske. Det har det aldri gjort, og det kommer til ångan tøy at kunne gjøre. Ångan tøy. Kan jeg bare fortelle deg, Morgan? Ja. Ja, og så ofte lyser Romerbrevet 8. Romerbrevet 8, hva det nå her? Ja, her. Ja, hikk. Ja. Romerbrevet 8 fra Nøytjan. Jeg tror at det som kan være vite om god ei sunt uthøymon, det god til sunt dem til. Til at hindre og skjønlige loter hans fra skapan veralderen der, klarlige satter, verande fætar av de loten som gjørter, det som gjørst,
Det er skjønnelige fætast av tog som sast. Og det som skapar. En tar han seg av i måttor og god hødd til goddømmeren trøyånden. Så tar utan ombering, du kan ikke ombera det og dømme deg, det blir still. Jeg tror at tar det kjent og god, dormete tar han ikke som god, og jeg heldig var takksamer, men gjørdost fafongder og sønnen og myndanon, og tar av favetskutt av hjärsta vær vi edd myrkja. Det er myrkja ist. Tror jeg tar skott ikke om at innehalda kunnlagan om god. Vatan disse sjálvar at vera voisar, gjørdost tar darar, darwinistar til darar. Og brøtt og dård hins av forgångelige gods ivrigene mynd, gjørd loik forgångelige manne, og foklån og ferføtten djauron og skritsykton. Hvers vegna god òsne gav der opp til eurøynsko? Hvers vegna god gav der opp? Nå òsne gav der opp til eurøynsko. Jøgnen gyrndinar av der øgnen hjerstun, at vann av sin egnu likam søyna mittlun. Hver brøtt og sannløyga gods oi øyna liggen. Tar brøtt og sannløygan ivroi eller oi øyna liggen. Øyna liggen. Og øyesen her sørst du avgoda tilbyan, du sørst at mennesken helst se vera så vysa og avnoktar god, og færsa sin egna vysdom, ta blivet deg darar, det er darar i det. Og god gjev deg opp, og til brøyta sannløyga gods oi øyna liggen, til trygg var vysynden det utopi. Og når ikke undes her, fullstendiga købut. Angan sånna logikk, angan verløga sans. Tar klara fytla talv og atna talv av formulon, og det er bare dreymar. Det dreymar. Det sier han selv Tesla. Tesla, så du Einstein sier det klokaste med å gjøre det var Tesla. Og Tesla sier til at vysinden ta langt i 13, og han fer ned av sporen. Ta kunne fytla talvatna talva formelen. Men han fer fra at eggløya og kunne stedfesta ting og endurtekka deg, vysa deg vid røntun, det var bare fer i til dreymar og kvarvisjoner. Og det er det vært så gjerne. Klaukaste mæverina gjør, Tesla sier til at det er støvan. Og det er det. Det er drøyma bare. NASA er en satansliken, alt som det er, tar han kan være på mannen. Ein som kan det her, han får å ta seg vid, tar under 80-tallet, som skulle øyde seg for å ha vært på mannen. Han får og oppsøkte der, fikk han funnet vidt der, og ville ha der, legge hånden av Bibelen og sverge til at det gikk på mannen. Andre ville gjøre det. Tvær eller trutjer slå han, tar banna og var pura svætjer. Og så han være frekkan og svekan. Men andre tar det så gamle det. Tar vite at tar skulle dodge noe for her. Og tar livet visen her, altså liv. Det passer ikke. Tar det ikke være på mannen. Og det er der omgang til. Mannen er ikke planet, det er et ljøs. Til solen og øsene. Bare et ljøs. Og mannen meler slett ikke. Da sier at mannen er en liten planet som feres av okken, ja, men som må melde. Vi synes ikke alt tog samme minster av mannen, og vi omgang seg nekkan, vi omgang seg baksyn av mannen. Omgang tog. Han er alltid lykka. Og stjørnehimmelen er alltid lykka. Og vi har bare ein sentrum, ett senter og alt meler om det. Det betyr at kvalve iver okken til meler, videre pinnastill. Videre pinnastill, alt iver okken meler. Og mian er norskjøtnen. Og iver henne sitter god. Iver henne er Guds hasete. Kjær så vel. Amen. Ikke nok vi tog at alt meler om okken. Og i kvalvirkenen, kvalfestenen, men gjøren er her at rett pinnastill.
og pura fløt. Og du forstiller der hjørne, og så flyter den ut i rymdene som man tar lærskor, men det passer slett ikke. Det er ikke rymt. Det er oi en allmektig kvalve som gonger rundt, så snar, og hjørne er pura fløt, og utanfor kvalve vet vi ikke hva det er. Men kvalve er fast, det er virka, til smuja, til boka, og du kanst ikke komme dumta. Og stjøtten der er inne i oi-kvalven, og solen og manen er jo innanfor kvalve. Og i en rum her, og i en plass her, og her var avvisa raser som det ferast. Og færa så langt ut, og komma så langt inn, i møte mine. Mian er så norrur, og point om for norrur er Norskjøtnan, og sår er ikke under hjørne, sår er itst av hjørne. Så la oss ta seg Bibelen, og Bibelen er rett, og i kvarjon nikk og kvarjon prikk. Og voisenden er for kjærst, og kvarjon nikk og kvarjon prikk. Og kokk mitt lærne, og god er sannor, hvert år gods er satt. Han løyer ikke, han kan ikke likva. Og her er trett, og i skapan er frasøkene ver saulen skapt av 4 dege. God skapa hjørna og alt, og hjørnen kommer opp ur vatten og alt det her, og han skapa til, og så av 4 dege skapar han ljøse. Det er et ljøse, saulen er bare et løyte ljøs. Hon er bare omløy 8,5 kilometer og i diameter. 8,5 kilometer. Og det er nekka som førjer til stedet, helt av førjen. Saulen. Hvor sagt oppe? 6.984 kilometer oppe. Fra gjerrar i flatene. Og gjør er pura fløt. Pura fløt. Du kan sfære 100 kilometer opp, hikk og du ut etter møte horisonten, og så er han pura flætur, og hertil lakkar han ikke. Jeg har sett telt og assimilasjoner av sånn her, hvordan det øyre seg ut, hvis hjørnen er rundt, hvis du fært 100-200 kilometer opp, så søkker horisonten øyla kjøtt. Og dette var en verulig assimilasjon. Men hva hender? Hva hender i verløkene? Horisonten er alt høy og i egne hatt. Du kan alltid mala horisonten. Vi har hittat point ut etter, vi er en vadepass eller sånn der tvåst. Point ut etter, horisonten er alt, han delar ikke 1 millimeter. Og han sa, hvor så høgt du fest opp? Men alle myndene fra NASA visa runding og visa til at hjørnen er pivet og vi så under her. Det er alt samalt gjørst vi telto. Alt samalt. Og alt sammen en koldsvart satanisk liggen ur enda tarmi i annan. Ur enda tarmi i annan. Ur satansa reiv. Jeg eti ikke av det. Trygg vi angen av det. Så kan du spotta som du vilja. Jeg faktisk skojt i av det. Gjør så vel. Why don't you just put the end to the record in the argument and put your hand on the Bible, swear to God you walked on the moon. Several knowing you, that's probably a fake Bible. Well, you're talking to the wrong guy. Why don't you talk to the administrator in NASA? We're passengers. We're guys going on a flight. I don't hit people, but you're going to be on the deck unless you get the hell out. You get the hell out. Well, take your stuff and get the fuck out. Why don't you quote me and say it's bullshit? When the shadows in her uncle, I don't give a damn about all that shit. You're the one who said you walked on the moon when you didn't. Calling the kettle black, if you ever thought of saying I misrepresented myself. Away from me. You're a coward and a liar and a thief. Well, I want you to swear to God on the Bible that you walked on the moon. If
If you walked on the moon, we're given the opportunity to swear to God that you walked on the moon. I'm going to give you the opportunity to get the hell knocked out of you so they can get along. Watching them lie through their teeth, carrying on a hoax that is so outrageous that they're beyond human. They couldn't cover it up. Exactly. You can see on Neil Armstrong particularly. He doesn't want to lie. This guy just doesn't want to lie. He's looking down. He just doesn't want to say anything. This is why he didn't give any interviews for the rest of his life. Look at that. Please do look at that, folks. YouTube video of the first Apollo crew to come back at the press conference. It's really embarrassing. I mean, it's just embarrassing. The lie was so big that they really couldn't fake it that well. It was too much for them. Lie through their teeth, carrying on a hoax that is so outrageous that they're beyond human. They couldn't cover it up. Exactly. You can see on Neil Armstrong particularly. He doesn't want to lie. This guy just doesn't want to lie. He's looking down. He just doesn't want to say anything. You want me to knock you in the head? Well, I want you to swear to God on the Bible that you walked on the moon. If you walked on the moon, we're given the opportunity to swear to God that you walked on the moon. I'm going to give you the opportunity to get the hell knocked out of you so they can get along. Watching them. But you're going to be on the deck unless you get...